Ja da, da begynner det å bli kvelden. Lørdag kveld, klokka er 3:30. Har hatt en lang tur til Lillehammer i dag. Vingrom kirke. Måtte prøve Mjøsisen. Jeg var ikke alene der, jeg og Larsen var der. Vi var ca. 20-30 stykker og denne på der. Det var 18 minus. Den times tid begynte å trekke ganske greit, så da ble det veldig kaldt. Vi prøvde i 2 timer uten å kjenne fisk, men årets første mjøstur da, det var godt. Så etter jeg kom hjem, så tenkte jeg nei, dagen er ung, så da prøver vi en tur til. Så da har jeg tatt meg en eftastur til Bekkemersputten, så vi får se om det er noe abbor eller øret der. Følg med. Der har vi en dagens første abbor! Ja da! Her. Ja da! Ja da! Nydelig! Da er klokka litt over 4. Det begynner å bli litt mørkt. Mørkner. Naja. Så det er en lang pilkedag med kun 2 abbor. Men mye fresk luft. Mye kald luft da. Det får gå. Men i morgen, da blir det hersjønt, tenker jeg. Med litt gjedde eller abbor. Så vi får se. Ha en fin lørdagskveld, alle sammen. Vi ses i et vann nær deg.